Ja, i dag har jeg tenkt å starte med å gi en kort oversikt over det vi har gjort de to siste ukene, og også det vi skal gjøre denne uka her. Og da håper jeg at den oversikten skal være med på å gi en bedre forståelse for det vi har gjort og det vi skal gjøre. Og det eksempelet her nå begynte vi faktisk allerede med i eksempel 14, det nettverket her. Jeg allerede gjør eksempel 11, faktisk. Da skulle vi finne korteste vei fra node 2 til node 9. Og det gjorde vi ved å si at vi skulle sende en enhet fra node 2 til node 9. Da hadde vi et tilbud på en enhet i startnoden. Det vil si at nettobehovet var minus 1. Vi kunne redusere beholdningen med en enhet. Mens i node 9 hadde vi en etterspørsel på pluss en enhet, altså at beholdningen måtte økes med en enhet. Alle andre noder hadde null i etterspørsel og tilbud, så der var nettobehovet null, så den ble da transittnoder. Og når vi da minimerte kostnaden ved å, eller avstanden ved å sende den ene enheten fra node 2 til node 9, så fant vi altså korteste vei i nettverket vårt. Så det var eksempel 11. Og det gjorde vi, fant kortest vei altså, var å sette minus 1 i startnoden og pluss 1 som behov i stoppnoden. Da fant vi korteste vei. I eksempel 12 så gjorde vi akkurat det samme med alle nodene. Da beregnet vi en komplett avstandstabell. Da tok vi og beregnet avstand fra node 1 til alle andre noder, så fra node 2 til alle andre noder, og så videre. Så i eksempel 12 så var det en mengde sånne korteste vei problem som ble løst. I eksempel 13 så hadde vi byttet ut avstandene med sannsynligheter, ulykkesrisiko. Og da skulle vi finne sikreste vei å transportere en enhet fra node 1 til node 9. Og det gjorde vi ved å maksimere sannsynligheten for ikke ulykke. Og det var da simultansannsynligheten for ikke ulykke langs de greinene vi reiste langs, eller sendte den enheten langs da. Og den målfunksjonen ble ikke linjær, for da hadde vi produkt av alle leddene her, i stedet for at vi summerte alle leddene. Og når vi hadde en ikke linjær målfunksjon, så måtte vi bruke en ikke linjær solver, og vi måtte også bruke opsjonen multistart search under global optimization for å være sikre på at vi ikke havnet på et lokalt optimumspunkt, men at vi fikk den globale optimumsløsningen. I tillegg så måtte vi kreve heltalsløsninger, for ellers kunne vi risikere at vi sendte en halv enhet langs en grein og en andre halvparten langs en annen grein. Slik at i eksempel 13 så fikk vi altså et ikke-linjært problem, og vi måtte i tillegg kreve heltalsverdier på variablene våre. Og i eksempel 14 så endret vi situasjonen tilbake igjen til avstandsmatrisen vår her, eller avstandstabellen. Men da tok vi utgangspunktet at vi hadde lager i node 1 og 2 på 300 og 500 som tilbudsnoder da. Og så hadde vi etterspørsel i node 8 og 9 på 350 og 450. Da skulle vi finne billigste måten å sende varene fra SATO-lagrene til SATO-kundene her nå. Og det gjorde vi faktisk på omtrent akkurat samme måte som i eksempel 11, der vi fant korteste vei. Eneste forskjellen var at tilbudet var ikke minus 1, men det var to forskjellige tilbudsnoder. Og etterspørselen var ikke pluss 1, men det var to ulike etterspørselsnoder. Men eksempel 14 var i prinsippet da veldig like eksempel 11, korteste vei. Det var det vi gjorde for to uker siden. Forrige uke så begynte vi på diskret lokalisering, sånn som beskrevet der. Og i eksempel 15, det vi gjorde da, var å ta utgangspunkt i samme nettverk her. Men da var det etterspørsel i alle nodene. Slik at i eksempel 15 så var det et behov som skulle dekkes i alle nodene. Men det var ikke bestemt hvor lagrene skulle ligge. Slik at i tillegg til å måtte bestemme mengden som skulle sendes langs greinene her, så måtte vi også bestemme hvor vi skulle lokalisere lagrene. Og da fikk vi
nye variabler for nodene også. Vi har jo tidligere bare hatt variabler for greinene her, men nå fikk vi variabler for nodene, sånn binær variabel som var 1 hvis vi etablerte et lager i noden. Og da fikk vi en kapasitet eller et tilbud. Men hvis binærvariabelen var like 1, slik at vi etablerte et lager, så fikk vi også kostnader. Slik at kostnadsfunksjonen måtte også ta hensyn til de kostnader som oppstod i nodene. Så da fikk vi kostnader både langs greinene og kostnader langs nodene. Så det var da en utvidelse av eksempel 14, for å si sånn. I den forstand at vi nå fikk variabler for nodene som var 1 hvis vi etablerte et lager i en node, og dermed fikk ekstra kapasitet, men da også ekstra kostnader. Så det var eksempel 15, det første eksempelet vi gjorde forrige uke. Så tok vi for oss i eksempel 16 en situasjon der vi nå skulle lokalisere 2 brannstasjoner i det nettverket her. Og da ønsket vi at de ble lokalisert slik at den lengste avstanden til en node som da ble betjent fra disse brannstasjonene her ble kortest mulig. Slik at vi da skulle minimere den lengste avstanden som det var fra en brannstasjon til en node som ble betjent fra brannstasjonen. For å løse det problemet så var det ikke tilstrekkelig lenger å ha tabellen her over eksisterende greiner og direkte forbindelsene. Da trengte vi den komplette avstandsmatrisen som vi hadde beregnet i eksempel 12. For i eksempel 16 her så måtte vi operere med binærvariabler for 9 ganger 9 noder, så vi måtte altså ha korteste vei fra hver node til en hvilken som helst annen node. Så i eksempel 16 så måtte vi ha en komplett avstandsmatrise. Og i tillegg så var variablene nå ikke mengden som ble sendt, men det var en binær variabel som var 1 hvis en brannstasjon i en node, for eksempel i node 3, hvis den betjente node 5, så var da binær variabelen x35 lik 1 for å indikere at brannstasjonen i node 3 betjente node 5 da. Vi kan tolke som at vi sendte en brannbil fra node 3 til 5, selvsagt. Men det var i prinsippet da egentlig en sånn logisk binær variabel som vi da hadde med. Slik at når vi startet på eksempel 16, så gikk vi over fra mengdevariabler til logiske binærvariabler, 0-1 variabler. Og vi måtte ha en komplett avstandsmatrise. I tillegg, når vi nå skulle minimere den lengste avstanden, så brukte vi en ny variabel som vi kalte for A, som var minimaksvariabelen vår, som da representerte den lengste avstanden. Slik at vi innførte en tredje type variabel. I tillegg til disse binærvariablene for om vi skulle etablere en brannstasjon i en node eller ei, og binærvariabler for om vi skulle betjene en node fra en brannstasjon eller ei, så hadde vi altså en tredje variabel som var da den minimaksvariabelen som vi kalte for A. Eksempel 16 måtte vi løse i 2 trinn. I første trinn så fant vi altså den løsningen som gjorde at den lengste avstanden ble kortest mulig. Men sett at for eksempel node 5 lå 4 kilometer unna ene brannstasjon og 5 kilometer unna en andre brannstasjon, og minimumsavstanden, altså den lengste avstanden, var 8 kilometer for eksempel. Da ville jo node 5 kunne betjenes fra begge brannstasjonene, for at avstanden på 4 og 5 kilometer var under lengste avstand. Og da kunne vi risikere at node 5 ble betjent fra den brannstasjonen som lå lengst unna, for at den lå jo fortsatt under minste kravet, for å si det sånn. Så derfor så måtte vi løse et trinn til, der vi minimerte totalavstand til brannstasjonene fra alle nodene. Men da uten at den korteste avstanden som vi hadde funnet i trinn 1 ble større. Så det var eksempel 16, når vi skulle lokalisere en brannstasjon, og den lengste avstanden skulle være kortest mulig. Det siste eksempelet vi gjorde forrige gang, da var det lokalisering av utsalg for Burger King. Da skulle vi plassere 3 utsalg.
men de ønsket å plassere dem slik at de kom lengst mulig fra hverandre. I den forstanden her at da skulle minste avstanden mellom noder og utsalg bli størst mulig. Og da trengte vi en komplett avstandsmatrise. Vi var ikke nok bare med den grafen her. Vi trengte avstandsmatriser med avstander fra alle til alle. Og vi trengte sånne binære variabler for en sånn 9x9-matrise da, som anga. Men da var binærvariabelen slik at hvis det var utsalg i begge nodene, så var binærvariabelen 1. Og ellers 0. Mens i eksempel 16 så var jo binærvariabelen 1 hvis en brannstasjon betjente en annen node og ellers 0. Så nå fikk vi altså en annen type binærvariabel, selv om vi kalte den for x i begge tilfellene, og den var enten 0 eller 1. Men nå er altså står x for noe helt annet. I eksempel 17 så var x lik 1 hvis begge nodene hadde utsalg, og ellers 0. Og for å få til det, så måtte vi legge på ekstra restriksjoner. Det gjorde vi da sist. Og fortsatt så brukte vi altså den minimaksvariabelen a, når vi formulerte problemet. Det vi skal gjøre i dag, det er å spinne videre på eksempel 17. Vi skal altså fortsatt lokalisere tre sånne utsalg for McBurger her. Men nå skal vi lokalisere dem slik at totalavstanden mellom nodene med utsalg blir størst mulig. Så nå er det altså ikke en minste avstand som er målfunksjonen vår her, men nå er det totalavstand, sum avstand mellom nodene med utsalg som skal bli størst mulig. Og da kan vi faktisk forenkle problemet. Vi trenger ikke så der binærvariablene for disse x-variablene for om det var for direkte forbindelse mellom noder med utsalg. Vi trenger bare så der binærvariablene for om det opprettes et utsalg i en node eller ei. Ulempen med den varianten er at vi da får et ikke-linjært problem igjen. Så vi skal også formulere der vi bruker alle binærvariablene, slik at problemet blir linjært og dermed matematisk sett lettere å løse. Det neste eksempelet vi skal ta i dag, det er en situasjon der vi skal lokalisere tre avfallsanlegg i det nettverket her. Og i første variant av eksempel 19 så skal vi nå se på en tilfelle der total avstand mellom noder uten anlegg blir størst mulig. Nå er binærvariabelen vår slik at den er 1 hvis den ene noden har et avfallsanlegg og den andre noden ikke har avfallsanlegg. Nærmest det motsatte av det vi hadde i eksempel 17 og 18. Og i eksempel 20 så skal vi fortsatt prøve å lokalisere seg tre avfallsanleggene, men da slik at minste avstand til noder uten anlegg. Men da slik at den minste avstanden til noder uten anlegg blir størst mulig, slik at vi på en måte plasserer avfallsanleggene så langt mulig unna de nodene som ikke har avfallsanlegg, for å unngå luktproblem og sånne forurensningsproblem da. Og når vi skal gjøre det, så trenger vi også den der minimaksvariabelen a igjen. For nå er det den minste avstand som skal maksimeres. Men igjen så får vi da det problemet at så lenge en løsning tilfredsstiller den minste avstanden, så kan vi risikere at en lokalisering er slik at en node blir lagt. Ikke nødvendigvis slik at den kommer lengst mulig unna de andre nodene med avfallsanlegg da. For vi får akkurat det samme problemet som når vi skulle lokalisere brannstasjonene, at vi kan ha ulike løsninger som tilfredsstiller den minste avstanden her. Og vi da kan risikere å velge en løsning som er slik at vi ikke velger nødvendigvis den som gir den største avstanden. Så derfor så må vi løse problem 20 også i to trinn. Så vi må da, når vi har funnet den største mulige minste avstanden, så skal vi maksimere totalavstanden.
det som vi gjorde i eksempel 19. Eller skal gjøre i eksempel 19. Så, det siste eksempelet som vi forhåpentligvis får tid til i dag, det er å se på en situasjon der vi nå skal lokalisere veistasjoner som skal overvåke og vedlikeholdes av veiene i nettverket her. Og da kan vi gå tilbake til en formulering som bare gjør bruk av de eksisterende direkte forbindelsene, de greinene som faktisk eksisterer. For alle eksempel 16, 17, 18, 19 og 20, der har vi formulert problemet med utgangspunkt i en situasjon der vi har en komplett avstandstabell med alle til alle. Det gjelder alle eksempel 16, 17, 18, 19 og 20. Men i eksempel 21 så kan vi altså gå tilbake til den situasjonen vi hadde for eksempel i eksempel 11 til 15, at vi bare opererer med de eksisterende greinene. Så vi skal vise en sånn formulering, men vi skal også vise en formulering der vi tar utgangspunkt i en sånn alle til alle situasjon der vi har en komplett avstandstabell. Da. Vi skal vise begge variantene. Så da har vi forhåpentligvis fått et visst overblikk over de ulike eksemplene vi har gjennomgått av to forrige ukene, og det vi nå skal gjennomgå i dag. Og da vil finne ut at det er faktisk store likheter mellom modellene våre, slik at vi da, når vi har laget en modell, fort kan lage en variant som tilsvarer et av de andre eksemplene. Så det var det sammendraget vårt. Og da er vi klart å begynne på eksempel 18, der vi nå altså skal fortsette med eksempel 17, der vi skulle plassere tre sånne konkurrerende utsalg fra McBurger. I eksempel 17 så skulle vi da lokalisere dem slik at minste avstanden mellom noder med utsalg ble størst mulig, altså at nodene, disse konkurrerende utsalgene, ble plassert lengst mulig fra hverandre, i den forstand at minste avstanden mellom noder med utsalg ble størst mulig. Nå skal vi bruke som målfunksjon at vi skal maksimere sumavstanden mellom noder med utsalg. Så det er en litt annen variant av målfunksjonen vår. Men igjen så skal vi altså ta utgangspunkt i en komplett avstandsmatrisa vår. Vi trenger en sånn komplett avstandstabell, der vi har beregnet korteste avstand fra enhver node til en hvilken som helst annen node. Og vi skal altså minimere sumavstand mellom noder med utsalg. Og vi skal ta for oss to varianter. Den første varianten, der vi bare bruker binærvariabler for hvilke noder som skal etablere utsalg i. Ulempen med den formuleringen er at den blir ikke linjær, slik at den blir vanskelig å finne optimumsløsningen vår. Den andre varianten, der skal vi putte på flere variabler og gjøre den linjær. Men først den ikke-linjære varianten, der vi bruker lillen for antall noder, som var 9, storen for mengden noder, altså 1, 2, 3 opp til 9. A i J var da den avstandsmatrisen vår, der vi hadde beregnet den korteste avstanden mellom en hver kombinasjon av noder. Og lille U er da antall utsalg som skal opprettes. Det var like 3 i dette tilfellet, vi skal opprette 3 utsalg. Så slik sett så er det det samme som vi hadde i eksempel 17. Men nå skal vi i første omgang bare bruke binærvariabelen UI, som er lik 1 hvis det opprettes et utsalg i node I, og ellers 0 da. Og målfunksjonen nå, den starter, hvis vi ser på siste leddet, så beregner vi totalavstanden til en node J fra alle noder med utsalg. Slik at dette blir avstanden mellom node J og alle noder med utsalg. Men vi er jo bare interessert i avstandene til noder med utsalg, slik at vi tar da disse avstandene her og multipliserer med den binærvariabelen UJ, som da nuller ut de avstandene hvis node UJ er lik null, altså det ikke er utsalg der nå. Så på den måten her så vil vi nå ende opp med en sum som bare tar for seg avstandene mellom noder med utsalg. Dette kan vi skrive på den måten her.
første ledd der blir da avstandene fra node 1, og hvis det da er opprettet et utsalg i node 1, la oss forestille oss at det er opprettet utsalg i node 1, 2 og 3. Da vil vi få avstandene til node 1, til node 1, 2 og 3, som var lik 0 ganger 1 pluss 2 ganger 1 pluss 4 ganger 1, for alle sa u 1, 2 og 3 lik 1, mens alle andre u-variablene er 0, for der har vi ikke opprettet utsalg. Så da får vi, dette her blir da avstanden fra node 1 til alle utsalg, og den ganges med 1, for den variabelen er 1. I node 2 så får vi da 2 ganger 1 pluss 0 ganger 1 pluss 6 ganger 1, for u1, 2 og 3 var lik 1, for alle andre 0. Så ganger vi med 1 for at u2 var også lik 1, for der har vi også utsalg. Og det samme for node 3. 4 ganger 1 pluss 6 ganger 1 pluss 0 ganger 1. U3 var lik 1 da, mens de alle andre er 0. Og for de alle andre variablene så vil jo 0 ut her, for at alle u4, u5, u6 og så videre er 0, slik at selvheten her forsvinner. Og da har vi avstanden mellom node 1 og utsalgene, mellom node 2 og utsalgene, og mellom node 3 og de andre utsalgene. Så det er da målfunksjonen vår her. Skrevet på forholdsvis kompakt form. Så det er da måten vi kan skrive den målfunksjonen her på, slik at vi har beregnet totalavstand mellom alle noder med utsalg. Og eneste restriksjon her er at vi skal ha tre utsalg. Så sum, som de binærvariablene her, skal være lik 3. Det skal være opprettes tre utsalg. Det vil si altså at u1 pluss u2 pluss u3 og så videre skal være lik 3 i sum. Tre av dem må være lik 1. Så på den måten har vi da fått laget modellen vår. Og dette her tilsvarer da disse to betingelsene der. Og hvis vi nå skal lage regnearket vårt, så har jeg tjuvstartet her og tatt utgangspunkt i eksempel 17, der vi hadde avstandsmatrisa vår. Her har vi altså alle A i J. Og så skal vi da beregne avstandene. Da skal vi ta og flytte litt på her. Ønsket utsalg, det var 3 som sagt. Så her skal jeg ta og flytte litt ned. Her borte er jo binærvariablene våre som solver skal bestemme. Og de har jeg bare kopiert ned hit ved å bruke transpose-funksjon, slik at dette, den linja der egentlig da tilsvares av utsalgene her, bare at vi har gjort om fra en kolonne til en linje, og da brukte vi transpose-funksjon for å snu om den. Så det var det vi gjorde sist i eksempel 17. Men hvis vi skal beregne den summen her, for node 1 for eksempel, så kan vi beregne avstand til utsalg. Det er da rett og slett lik sumproduktet av disse avstandene. Sum sumprodukt av disse avstandene her multiplisert med den binærvariabelen. Og nå låser jeg referansen til den binærvariabelen for jeg skal kopiere den formen. Så her har vi da beregnet den siste summen her, som er da summen av avstandene fra node 1 til utsalgene i node 1, 7 og 9, den blir 22, tilsvarende avstanden fra node 2 til alle utsalgene og så videre. Så her har vi da avstandene til alle utsalgene, men vi er jo bare interessert i de avstandene for node 1, 7 og 9, for det er de nodene det er avstandene, så vi er interessert i 22, 16 og 22. De tallene er vi interessert i, og derfor så multipliserer vi nå igjen med den u-variabelen. Og det skal jeg ta og gjøre i den cellen her, for eksempel. Som er da lik sumprodukt
av disse avstandene multiplisert med disse binærvariablene. Dette blir da total avstand mellom noder med utsalg. Og det blir målfunksjonen vår. Så da har vi altså målfunksjonen vår i den cella der. Beslutningsvariablene er disse cellene der, og restriksjonen vår er at den summen her skal være lik 3. Lille u var lik 3 der. Så da kan vi gå inn i solver og lage en sånn modell. Målfunksjonen var altså totalavstanden, som skal maksimeres, vi skal ha lengst mulig avstand. Variabler er disse utsagene her, binærvariablene, men da må vi også huske på, når vi nå klikker på at dette her er variabler, så må vi også huske på å legge på betingelsen om at de er, skal være binærvariabler. Så vi må også gå under constraints og angi at disse her er binærvariabler. Og eneste restriksjonen vår ellers er altså at sumutsag her skal være lik lille u som var 3. Det var den restriksjonen der. Så den cellen der i målfunksjonen, her i disse cellene her, så har vi beregnet siste del av eller den summen der, og så tar vi ui og ganger med alle disse summene her. Det har vi gjort i den cellen ved å ta alle disse avstandene her og multiplisere med en binærvariabel. Da får vi målfunksjonen der og restriksjonen vår der. Og da er vi faktisk ferdig. I og med at alle variablene er binærvariabler, så trenger vi ikke ha med den ikke-negativitetsbetingelsen vår, for eksempel. Hvis vi sjekker nå hvilken type analyserer med den her, så ser vi at den er QP non-convex. Det betyr at den modellen er ikke-linjær, og da må vi velge en ikke-linjær solver, for eksempel standard GRG, og da må vi også huske på å bruke multistart her. Vi kan også bruke topografisk search hvis vi vil det, kanskje ikke nødvendig, men det er veldig viktig at vi nå husker på multistart for at modellen vår var ikke-linjær. Og da trykker vi på solve, og får da at største avstand, totalavstand mellom noder med utsalg, den blir 68. Da skal vi ha utsalg i node 2 og 3, og i node 9. Så det var den varianten der. Men som sagt, den her er ikke linjær. Så det vi skal gjøre nå, det er å sikre på en formulering som gjør at modellen blir linjær. Vi skal bruke de samme symbolene som i sted, men vi skal putte på en ny variabel, x i j, som er lik 1 hvis det er et utsalg i både node i og i node j, og ellers er variabelen lik 0. Og for at den variabelen skal anta korrekte verdier, så må vi altså legge inn restriksjoner som sørger for at det utsagnet her blir korrekt, at variabelen er 1 når begge nodene har utsagn. Så målfunksjonen vår nå er rett og slett å ta disse binærvariablene her som er lik 1 når begge nodene har utsagn, og så multiplisere med avstanden mellom utsagnene. Og da får vi nulla ut alle avstander som ikke er relevante. Og det er da gjort her. Her har vi da den totale avstandsmatrisen vår, og så har vi ganger med binærvariablene. Og hver gang en binærvariabel er 1, så får du med avstand, ellers så blir avstandene nulla ut. Så vi tar med altså bare de relevante avstandene der det er utsalg i begge nodene. Så her har vi brukt altså disse 9 ganger 9 variablene og den komplette avstandsmatrisen vår, som da tilsvarer den
målfunksjonen her, og vi skal maksimere den summen. Så er jo da at sumnoder som skal opprettes skal være lik til, skal være tre utsalg, så det blir jo den restriksjonen her en gang til. Så kommer betingelsene som nå sikrer at variabelen er 1 hvis det er utsalg i begge nodene, og 0 eller hvis det ikke. Og da trenger vi to restriksjoner. Den ene her sier at antall greiner fra en node i her, som har utsalg da, skal være lik antall ønsket utsalg. Det vil si altså at greinene, vi kan se på disse her binærvariablene sånn som greiner mellom noder med utsalg. Og da skal selvsagt antall greiner fra en node med utsalg være lik antall utsalg, for det skal gå en grein til alle utsalgene. Og på samme måte så må det være antall greiner inn til en node med utsalg, må også være lik antall greiner med utsalg, for vi må få greiner fra de andre utsalgene inn til noden med utsalg. Så disse to restriksjonene her sørger for at den binærvariabelen her blir lik 1 når begge har utsalg, og ellers 0. Så vi trenger altså disse restriksjonene her for at variabelen vår skal anta korrekt verdi. Og dette var jo det vi gjorde i eksempel 17. Antall greiner inn til en node skal være lik 3 ganger binærvariabelen, så hvis den er lik 1, så skal 3 av disse variablene være lik 1, og hvis det ikke, skal den være lik 0. Da skal det være ingen greiner inn til noden. Og dette gjelder selvsagt for alle nodene. Og det samme direkte link fra en node. Eller det første var fra noden, og det andre til noden. Her er direkte linkene til noden. Fra node 1, fra node 2, fra node 3 og så videre til noden. Mens her er det fra node 1 til 1, til 2, til 3. Så her er det greina ut fra noden. Og her er da greina inn til noden. Og vi må altså ha 3 greina inn og 3 greina ut for at binærvariabelen her skal anta korrekt verdi. 1 når begge har utsalg. Så det er da de samme restriksjonene som vi brukte forrige gang i eksempel 17. Og da skal vi ta og modellere den varianten her også. Da altså målfunksjonen å maksimere sumavstanden, som er produktet mellom denne nye binærvariabelen her og alle avstander i den komplette avstandsmatrisen. Sumutsalg skal være lik 3. Og så er disse binærvariablene som vi må putte på betingelser for å sørge for at de restriksjonene er oppfylt. Så da, det vi skal gjøre nå, det er rett og slett å ta utgangspunkt i eksempel 18, og så skal vi modifisere igjen for å putte på disse binærvariablene. Så vi kopierer eksempel 18 her, og så tar vi den avstandsmatrisen her, kopierer den, og så gjør vi om det til koblingsmatrisen der vi har disse binærvariablene. Så her skal vi nå ha disse variablene som er enten 0 eller 1, og de er 1 da hvis det er utsalg i begge nodene. Så dette her skal nå være en beslutningsvariabel som vi har markert med blått. Og da må vi selvsagt angi det i solver. Putte på dette her som variabler. Og vi må huske på å putte på disse her som restriksjoner, som skal være, for at de skal være binære. Så skal vi altså beregne sumgreina fra en node, eller antall sånne binærvariabler som ligger igjen. Så her beregner vi sum fra noden. Og det gjør vi selvsagt for alle disse 9 nodene. Og kravet, høyre siden her, er jo at det skal være lik lille u som var 3 ganger med den binærvariabelen ui da. Så lille u var, eller tallet 3 har vi der, låser den referansen, og så skal vi gange med binærvariabelen som vi har her oppe. Her er u1.
så kopierer vi for å få det samme for U2, U3 og så videre. Så dette her blir nå venstre siden på restriksjonene. 18,5. Og her har vi da høyre siden. Så da kan vi legge inn det som restriksjoner. Under constraints. Ser vi at disse der skal altså være lik høyre siden. Og det vi nå har spesifisert er disse betingelsene her. At antall greiner fra en node med utsalg må være lik antall ønsket utsalg. Sånn. Og så må vi gjøre det samme for greinene til en node. Ja, vi tar cancel på den. Da tar vi, og da må vi beregne sumgreina inn til en node. Så da tar vi sum her, og summerer antall greiner som kommer inn til node 1, for eksempel. Og kopierer den for å beregne samme for node 2, 3 og så videre. Og kravet her er jo at dette her skal være lik lille u, som var den cellen her, tallet 3, lås den referansen, og ganger med binærvariabelen. Og den hadde vi også kopiert hit til linje 13, så vi kan bare referere til U1 i den cellen der også. Så her får vi nå disse høyre siden der, og her har vi beregnet venstre siden. Nå legger vi også til dette som restriksjoner. Da blir dette her restriksjonene våre. Går inn på constraints. Går på pluss her. Og ser at dette skal være lik høyre siden våre her. Nå skal målfunksjonen være at vi maksimerer summavstanden, og nå er det summavstanden beregnet ut fra disse binærvariablene her og disse avstandsmatrisene her. Slik at den målfunksjonen her må korrigeres. Den målfunksjonen her var jo nå tatt utgangspunkt i disse cellene her, og disse cellene kan vi nå fjerne, for vi skal i stedet for bruke altså avstandsmatriser direkte. Ta disse avstandene der og gange med disse binærvariablene her. Da tar vi altså A i J gange med X i J. Men X i J er altså lik 1 kun når begge nodene har utsalg. Og det sikrer vi oss ved disse to restriksjonene her, 18,5 og 18,6. Som da sier at antall greiner ut fra node med utsalg må være lik antall ønsket utsalg, og antall greiner til en node med utsalg må være lik antall ønsket utsalg. Sånn som det der. Da kan vi altså slette disse beregningene her oppe, for den bruker vi ikke lenger. De er ikke med. Da er faktisk modellen vår komplett. Da skal vi altså maksimere totalavstanden mellom noder med utsalg ved hjelp av disse binærvariablene her, som er 1 hvis begge nodene har utsalg, og ellers 0. Og ved hjelp av disse binærvariablene her, som er 1 hvis det opprettes et utsalg i en node. Og målfunksjonen er altså produktet av disse binærvariablene her og den avstandsmatrisen der. Så har vi en restriksjon om at vi skal ha 3 utsalg, altså summen av seg utsalg kan være lik 3. Og så kommer det disse 2 ekstra restriksjonene som sørger for at binærvariabelen antar riktig verdi, nemlig at summantall utsalg kan være lik ønsket antall utsalg, eller sum
greina ut fra node med utsalg skal være lik ønsket antall utsalg, og sum greina inn til en node med utsalg skal være lik ønsket antall greina med utsalg. Da kan vi sjekke hvilken type modell det er. Vi trykker på Analyze her. Og hvis vi ser på modellen her nå, så står det LP Convex, står det her. Så dette her er en linjær modell. Og da er det, da kan vi bruke en linjær solver, for eksempel. Vi kan velge en LP eller Groby solveren. Og kjør solve her. Og nå ble det litt vanskelig å se hvor som står 0 og 1 her, så vi kan ta en sånn betinget formatering. Conditional formatting, og så ser vi at hvis cellet her har en verdi på 0, så skal vi bruke custom format, der vi setter fonten til hvit, slik at vi gjemmer bort nullene her. Da blir det lettere å lese. Og da ser vi altså at vi har utsalg i node 2, 7 og 9, og vi plukker frem da avstandene fra node 2 til 2, 2 til 7 som er 10, og 2 til 9 som er 16, og så videre. Fra 7 til 2 som er 10, 7 til 7 som er 0, og 7 til 9 som er 8, og fra 9 til 2 som er 16, fra 9 til 7 som er 8, og fra 9 til 9 som er 0. Og hvis vi summerer disse avstandene her, så får vi altså 68, som da er den maksimale totalavstanden mellom nodene. Det får vi altså ved å plassere utsalg i node 2, 7 og 9. Så det var da den varianten her. Og den avvek fra det eksempelet vi gjorde forrige gang, for da skulle vi ikke maksimere totalavstanden, men da skulle vi beregne det slik at minste avstanden mellom nodene var størst mulig. Og da trengte vi også å beregne en sånn koblingsavstand. Så da hadde vi en ekstra matrise her nede, husker vi fra forrige gang. Men den slapp vi nå, for nå skulle vi ikke operere med sånne maksimere minimumsavstand og så videre. Så vi slapp også den der minimaksvariabelen A. Så dette her var en forholdsvis enkel variant, der vi altså skulle se på total avstand mellom nodene med utsalg. Og det kunne vi altså løse på to måter. Den veldig enkle måten, da vi bare hadde variabler for utsalg, og beregnet avstanden i to trinn. Først avstand til alle noder med utsalg, og så avstanden mellom alle utsalgene her, med den sumprodukten der til slutt. Ulempen med den her, som sagt, var at problemet ble ikke linjært. Og da måtte vi under engine her krysse av for under global optimization krysset av for multistart, slik at det blir nå blir mer krevende matematisk sett å finne optimale løsninger. Den modellen her er linjær, og dermed så er det veldig enkelt å finne optimale løsninger. Men vi måtte altså putte på nye koblingsvariabler, for å si det sånn. Og for at disse nye binærvariablene skulle anta korrekt verdier, så måtte vi legge på restriksjoner som sørget for at variablene antok korrekte verdier. Så det var eksempel 18. Og da tror jeg vi tar pausa nå, og så begynner vi på eksempel 19 etter pausa.